Ja, da var endelig fredagen igjen, folkens. Her kommer fredagsvitsen. Det var denne mora som alltid pleide å bruke et hvitt tørkle på hodet når hun bakte. En dag var alle tørklene etter vask, så hun fant en hvit truse som hadde dandert og puttet på hodet i stedet. Til guttungen sa hun, det kommer en rørlegger hit i dag som skal skifte en kran på badet. Når du ser han, må du være snill og varsle meg, så jeg får tatt av med hodeplagget. Da guttungen senere på dagen fikk se rørleggeren gå inn hageporten, kastet han fra seg alle lekene og sprang mot huset. Han rakk så vidt å komme innenfor døra, før mannen med andpusten stemmer roper han høyt, «Muttern, ta deg trusa, nå kommer rørleggeren!»